Kjære alle sammen, velkommen til dette digitale foredraget. Mitt navn Christian Berg, og jeg kommunikasjonssjef her på Senter for studier av Holocaust og livssynsminoriteter, HL-senteret for kort. Rasisme og diskriminering går langt tilbake i historien, og temaet ble på nytt høyaktuelt i kjølvannet av politidrapet på George Floyd i mai 2020, og den påfølgende debatten om rasisme og diskriminering både i Norge og internasjonalt. Dette er et tema som passer godt inn på HL-senterets vårprogram, spesielt fordi senteret i år åpner et nytt tilbygg kalt Mino, hvor åpningsinnstillingen handler om nettopp hverdagsrasisme. I den amerikanske uavhengighetserklæringen av 1776 heter det at alle mennesker er like mye verdt. Men da nordiske innvandrere ankom Amerika på 1800- og 1900-tallet, ble de møtt av et hierarkisk samfunn som i stor grad var basert på rasetenkning, der amerikanske av engelsk opphav stod øverst på rangstigen, med andre immigrantgrupper lengre nede. Terje Hasle Joanger er historiker og avdelingsdirektør ved Norsk Utvandrermuseum i Ottestad like ved Hamar. Han er nå aktuell som redaktør og medforfatter i den nye boken Hvithet og identitet blant nordiske immigranter i USA. I dag er vi såpass heldige at Terje har kommet hit for å snakke om dette aktuelle temaet. Vær så god, Terje. Dette foredraget har titelen Hvithet og identitet blant nordiske utvandrere til USA, og det bygger på en antologi som jeg har vært med å redigere og vært med forfatter på, som heter Nordic Whiteness and Migration to the USA, A Historical Exploration of Identity, som kom ut på Routledge i fjor høst. Og det går også da inn i den tematikken som jeg også jobber med ved Norsk Utvandrermuseum, der jeg er avdelingsdirektør. Og boklanseringen fant sted på Utvandrermuseet i kirken vår, den norske utvandringens minnekirke, opprinnelig oppført i Minnesota i 1896, og flyttet til Utvandrermuseet og innviet, rededikert på nytt i 2002. Og det er storstua vår, hvor vi også har en del arrangementer. Og til tross for koronapandemien så fikk vi streama en boklansering, som også gikk til deltakere i USA og til interesserte tilhørere. Så vi fikk det formalisert der. Når det gjelder tematikken i denne antologien, så går den på hvithet. Og den boka bringer nye perspektiver i norsk migrasjonshistorie. Altså, hvithet er en sosial og politisk konstruksjon som går på et sett av privilegier som er knyttet til det å være hvit, gjerne hvit hudfarge, men ikke bare det. Det går også an på hvor du om du oppfyller visse kriterier i et samfunn, gjerne som minoritet eller som immigrant. Og hvithet er et neglisjert tema i norsk migrasjonsforskning. Og det er også et viktig innspill i forhold til en debatt om strukturell rasisme og diskriminering som foregår i dag. For ved å kjenne til norsk og nordisk migrasjonshistorie til USA, så har vi også et grunnlag for å forstå bedre de dynamikkene som da foregår i vårt eget land og i de andre nordiske landene. Og hvithet som kategori påvirker dynamikken mellom ulike grupper i flerkulturelle samfunn. Og noe av det som også er nytt ved den antologien er at begrepet hvithet drøftes fra de privilegierte gruppene sitt ståsted. For de nordiske immigranter var sett på som å tilhøre en ønsket innvandrergruppe i den angloamerikanske eliten, altså etterkommere etter tidligere innvandrere fra de britiske øyer, som da hadde en status i det amerikanske samfunnet til å definere et hierarki av grupper, av mennesker. Så ofte så er whiteness har vært da drøftet ifra de
som har blitt påvirket av hvithet, altså de som har, ikke har vært de uprivilegierte gruppene. Men dette altså da et begrep sett fra privilegiert sitt sted, og viser også hvor sammensatt dette bildet var. Det går litt tilbake i tid. Dannelsen av hvit identitet i USA har vært relevant helt siden den første koloniseringen, første europeiske koloniseringen av landet. De britiske koloniene, som da oppstod tidlig på 1600-tallet, var basert på et multietnisk og hierarkisk samfunn allerede da, som var basert på etnisitet og rase. Og i disse dager pågår også en strid rundt året for grunnleggelsen av USA. Var det for eksempel i 1619, da det første slaveskipet, det første dokumenterte skipet av slaver fra Afrika, ankom vestlige delen av nåværende USA sin kyst, eller var det 1776, da den amerikanske uavhengighetserklæringen ble underskrevet. Dette er også en sånn verdikamp, som jeg ser det. Og angloamerikanerne var da frie til å definere dette hierarkiet av grupperinger av multietnisitet i det amerikanske samfunnet fra en veldig tidlig periode. Og da er det veldig interessant å se dette faktum opp imot ordlyden i den amerikanske uavhengighetserklæringen fra 1776, hvor det står de kjente ordene «We hold these truths to be self-evident, that all men are created equal». Så denne likheten var veldig relativ. Vi ser også at i tillegg til at det var en altså, hvithet spilte en rolle allerede da, men vi ser også at kvinner er selvfølgelig, de er ikke, altså de har heller ikke rettigheter i like grad som menn på denne tiden. Så dette er en veldig, vi må tolke denne ordlyden i uavhengighetserklæringen veldig relativt. Thomas Jefferson, som da senere ble amerikansk president, skrev på 1780-tallet, han var en veldig dyktig og veldig aktiv skribent, han ga ut en rekke bøker, og han så for seg hvordan da den befolkningen ville skje på tvers av det amerikanske kontinentet. Og han skrev at «Those who labor in the earth are the chosen people of God». Altså denne uavhengige farmeren, underforstått den hvite farmeren, skulle da danne ryggraden i det nye amerikanske samfunnet som skulle vokse fram. Dette var da 2 år før den amerikanske grunnloven ble skrevet, og 4 år etter de britene hadde kapitulert etter den amerikanske uavhengighetskrigen. I 1790 kommer den første innvandringsloven i USA. Den blir kalt Naturalization Act, og ga hvite frie personer det privilegiet. Altså det var de som var hvite og frie som skulle kunne bli amerikanske borgere. De andre grupperingene var utelatt. Etter hvert som den europeiske innvandringen skyter fart etter 1820, delvis på grunn av hendelser i Europa, blant annet en revolusjoner, at man får kjennskap til at det er land å få i USA, så vokser det fram en tanke om at det er skjebnebestemt at en ekspansjon på det nordamerikanske kontinentet skal skje ved en ekspansjon av amerikanske verdier, og derav hvite verdier. Og disse teoretikerne som tenkte disse tankene, så for seg da en befolkning fra kyst til kyst, hvor de amerikanske verdiene ble grunnleggende. I USA så var det også en veldig en nativisme, altså en nativisme som da en skepsis til en rekke innvandrergrupper. Blant annet irene var en gruppe som mange så ned på. De var katolske for det første, som også var et brudd med den protestantiske grunnlaget til den angloamerikanske eliten når det gjelder religion. Men også da sør- og østeuropæere begynte å komme, så var det mer uønskede
grupperinger for denne eliten. Og Madison Grant var en av disse teoretikerne som la grunnlaget for tanken bak denne nye innvandringsloven fra 1924. Han mente, han skrev en bok som heter The Passing of the Great Race i 1916, og mente at den amerikanske sivilisasjonen burde bevares ved en hovedsakelig innvandring av anglosaksere og nordvesteuropere. Så i det lyset så må vi også forstå at nordiske innvandrere var ønsket av denne eliten. Og 1924-loven satte kvoter for innvandring. Det var en rasistisk lov, for den ønsket å sette barrierer, stengsler, for en innvandring av uønskede grupper fra Sør- og Øst-Europa. Dette bildet her viser oss den tankegangen rundt Manifest Destiny, som på en måte en romantisk forestilling av landtaking på det amerikanske kontinentet. Vitenskapelig sett så er vithet et komplekst begrep. Vithet ble mer tatt i bruk i det amerikanske faget migrasjon og etnisk historie ved det såkalte racial turn, som skjedde for 2-10 år siden. Tidligere så hadde det, man vært fargeblind i forhold til hvordan man betraktet innvandrere. Altså det var sett gjerne fra et... Altså vithet var ikke tatt opp som et tematikk. Etter hvert så begynner vithetsstudier og postkoloniale studier å gjøre seg gjeldende i migrasjonsfaget. Og forståelsen av rase, begrepet rase i USA, ble lagt til grunn for å forstå det amerikanske nasjonsbyggingsprosjektet. Altså rase og etnisitet var viktige komponenter i den amerikanske nasjonsbyggingen. I Norden har også begrepet blitt tatt mer opp de siste 10 årene, særlig. Og vithet har her også blitt lagt til grunn i en forståelse av dannelsen av nordiske nasjonale identiteter. Metodisk bruker man da interseksjonalitet, det er altså studier av hvit identitet i samspill med andre kategorier, som eksempel kjønn, rase, religion, sosial klasse. Og hvordan disse komponentene kan samvirke og påvirke hvordan en person lever. Og et persons liv da. Og hvithet har også en kategori som rommer ganske mye. I vår antologi så vil vi se at nordiske immigranter rommer både kategorien hyperhvit, altså de som det var de som mente de var hvitere enn alle andre, til og med anglosakserne, til grupperinger som var teknisk sett ansett som hvite, men som likevel var marginaliserte. Da tenker vi blant annet på samene og finnene. Og så svenske, danske og norske migranter, altså de som da gjerne går under begrepet Scandinavians, de har eksistert i det øvre skikt av det rasebaserte hierarkiet. Men samer og finner, per definisjon, er hvite, men og akseptert som hvite teknisk sett, men likevel er blitt marginaliserte av andre nordiske grupper, avhengig av kontekst. Antologien fokuserer på kulturmøter, og dette også er en ny vinkling, et nytt perspektiv innenfor norsk-amerikansk historiografi. Tidligere så har migrasjonshistorikere lagt vekt på Norge og ellers i Norden, lagt vekt på gruppen av utvandrere og innvandrere i seg selv, og hvordan den gruppen har utviklet seg i det amerikanske samfunnet. Boka her er med på å trekke inn også andre grupperinger, og hvordan denne gruppen da ble... Altså identitetsutvikling blant nordiske migranter, også sett i lys av andre etniske grupper i USA. Og dette er også et oppgjør med en fargeblind tilnærming til nordisk innvandring til USA, og vithet som norm, for vithet har vært sett på som en usynlig
kategori. Og på den måten så har også boka et oppgjør med tidligere myter. Og dette gjør vi ved å sette søkelyset på hvithet, og så beskriver vi livet og erfaringene til nordiske migranter, da som da av 9 forskere. Og også som vi også kartlegger realiteter som legitimerte deres erfaringer som hvite. Litt statistikk her. Mellom 1820 og 1924 utvandret nærmere 1,2 millioner personer fra Sverige, som Sverige var, som da var det desidert mest folkerike landet i Norden. Fra Norge reiste i samme periode 768 000 personer, som er betydelig lavere enn i Sverige, men som er betydelig høyere sett i forhold til folketallet. Danmark hadde en lavere andel som utvandret, nesten 320 000 personer i samme periode. I Finland så finnes ikke statistikk for denne nevnte perioden. Der skjedde utvandringen senere, men man regner at ca. 260 000 utvandret mellom 1893 og 1916, en betydelig mengde. Fra Island regner man en utvandring på 16 000 personer mellom 1870 og 1914. Utvandrere av samisk opprinnelse har vært vanskelig å kartlegge, i og med at de gjerne framstår under, definerer seg under forskjellige kategorier, blant annet som norsk. Men man antar at det i 2020 lever ca. 30 000 personer i USA av samisk opprinnelse. Her ser vi noen kart fra den føderale folketellingen i 2000 som viser utbredelsen av nordiske, altså etterkommere til nordiske immigranter. Her har vi innbyggere av norsk opprinnelse, og dere ser de feltene som er mørkest gravert har da tettest befolkning av norske, altså etterkommere til norske innvandrere. Og dere ser at det er særlig den øvre delen av Midtvesten og vestover mot Stillehavskysten, som er det med tettest befolkede belte av norske innvandrere, men ellers også spredt rundt i USA, og både fastlandet og Hawaii og Alaska. Innbyggere av dansk opprinnelse er også sentrert til for en stor del til Midtvesten, men også til de vestlige delene av USA, og kanskje tettest der, i stater øst for Rocky Mountains. Innbyggere av svensk opprinnelse har også sin hovedtyngde i Midtvesten, særlig da i staten Minnesota, men har også spredninger vestover, og dekker også et større område enn de norske bosettingsområdene, norske amerikanere i 2000. Innbyggere av finsk opprinnelse ser vi også. Her har vi litt mer spredt, men også de tektisk befolkende da i nordlige del av Michigan, Wisconsin og Minnesota. Mange jobbet der i gruvene og i tømmerindustrien. Og der var det også mye for disse ressursene fantes. Men det ser også at det er også spredt vestover på kontinentet. Islandsk innbyggere av islandsk opprinnelse, de var selvfølgelig mye færre, men også her så har vi i hvert fall 3 regioner hvor de er sentrert. Jeg vil fortsette med noen av disse mytene, disse 6 mytene som vi har tatt opp i antologien. Og det ene er da myten om tomt land. Altså i norsk innvandringshistorie så blir det fokusert på lover som gjorde det enkelt eller mulig for norske innvandrere som kom da fra et ruralt, altså et jordbrukssamfunn, til å kjøpe seg land. Og særlig fra Homestead Act fra 1862 så kunne de kjøpe seg jord for en billig penge. Det blir ikke stilt noen spørsmålstegn ved det faktum at de kunne gjøre det. Og det blir
i relativt liten grad nevnt at bakgrunnen for at de kunne kjøpe den jorda var at den urbefolkningen var drevet vekk, delvis gjennom en, altså gjennom en planlagt federal politikk fra amerikanske myndigheters side. Og så dette er myten om tomt land. Altså kolonialisme, altså settler kolonialism, som er fagbegrepet der, går på en forståelse av at urbefolkningen da ble utnyttet og tvangsflyttet for at hvite immigranter kunne ta i bruk landet. Og vi ser da dette faktumet i samspill med nordisk migrasjon til USA. Det faktum at norske og andre nordiske immigranter var hadde en høy status i samfunnet, førte også til at de hadde visse privilegier, blant annet retten til å kjøpe jord, til å stemme og til å ha visse andre rettigheter, blant annet knyttet til at de hadde gode credentials, altså gode egenskaper. Så Betty Bergland, som er en av forfatterne her, nevner at nordiske migranter ikke var bevisst rasistiske, men at de benyttet sin hvithet i forhold til at de godtok disse privilegiene ved at de da kunne kjøpe jord. At de kunne ta i bruk hvithet som et et privilegium, sitt privilegium for å kunne kjøpe jorda. Og det har også vært en stillhet, en taushet i kildene som går på kontakt mellom nordiske migranter og urbefolkning. De må ha levd side om side, men dette er da lite nevnt i samtidige kilder. Så det er også noe som faghistorikere også prøver å finne ut av. Men det er en undertrykt dimensjon ved den norske innvandringen, dette med at urbefolkningen har på en måte vært utelatt fra dette store landtaking-bildet. Likhetsmyten er en annen myte vi tar oppgjør med, og denne myten går på at alle nordiske immigranter de tilhørte en homogen gruppe. Men gjorde de det? Altså, skandinaviske migranter er et begrep innen amerikansk migrasjonshistorie. Det går på norske, svenske og danske immigranter, som er sett på som en ganske lik gruppe. Og norske går blant annet i flere framstillinger, som Scandinavians for eksempel, for de er lett, og de kan lett blandes med både dansker og svensker. Men nordiske migranter, det var også et bevisst grep fra oss, fordi nordiske migranter trekker også inn koloniserte folkegrupper som finner samer. Og samene i USA har opplevd en ambivalens. Som jeg nevnte, så opplevde de de ble betraktet som hvite, som gjerne som norske, svenske, finske immigranter, men blant andre innenfor sin egen etniske gruppe, altså andre nordmenn, så gjerne ned på samene i USA. Så de hadde også en marginalisert status der også. Og dette har medført at det har vært vanskelig å forske på samisk identitet, fordi den har hatt en lang tradisjon av fortielse. De har tidd med sin egen identitet på grunn av skam. Så dette er veldig interessant, den artikkelen til Elle-Marie Jensen her, som har tatt en doktorgrad på samisk utvandring, som da bringer også denne gruppen fram i lyset. Den tredje myten er myten om egalitære verdier. Så var nordiske migranter preget av slike egalitære verdier? Så skandinavene kjempet om gunst i det anglo-amerikanske samfunnet. Da særlig den elitens gunst de ønsket. Det er også blitt denne artikkelen til Anders Bo Rasmussen, der skriver han om den nordiske eller skandinavisk presse i USA, som da viser til en ønsket klassesolidaritet med frigitte slaver etter borgerkrigen.
Men Homestead Act, denne loven som gjorde det mulig å kjøpe billig land, kom i 1862. Og Anders Bo Rasmussen viser at nordiske migranter valgte heller å bruke sine privilegier som hvite til å bli jordeiere, og forlot da denne aktive klassesolidariteten med de frigitte slavene. De ønsket heller enn å bygge og konstruere en hvit identitet som ga dem en fremskutt stilling i det amerikanske hierarkiet. Fjerde myten går på harmoni. Levde nordiske grupper, immigranter, i harmoni med andre etniske grupper? Jørn Brøndahl, en dansk forsker, har sett på hvordan observatører, danske observatører på 1800-tallet rangerte nordiske immigranter øverst blant grupper i USA, og at den ikke-nordiske ble betraktet som de andre. Så allerede der var det en differensiering av mellom nordiske og andre. Og dette da bringer oss også inn på rasehygiene-problematikken i 1920- og 1930-årene, og utviklingen av begrepet nordiske rase. Altså nordisk ble da koblet til rasebegrep. Hans-Petter Grav har skrevet en artikkel om norsk-amerikaner i Seattle-området, som hevet seg over rasedebatten, men som likevel benyttet rase som et grunnlag for et krav om å framstå som de beste amerikanerne, også over angloamerikanerne. Så dette er i det andre, mens samer og den fortielsen av deres identitet og deres marginalisering står i en ende av dette spekteret av hvithet, så står norsk-amerikaner i Seattle-området på motsatt side, hvor som da følte seg hevet over både rasedebatten, men som også følte seg som bedre gruppe enn alle de andre. Den femte myten går på assimilasjon. Assimilerte nordiske migranter seg lett inn i det amerikanske samfunnet? Nordiske migranter måtte balansere mellom en tilhørighet til det amerikanske samfunnet og vinne gunsten til denne eliten og amerikanske verdier, men også til en lokal forankring innen deres egen etniske gruppe. Så i min artikkel, som jeg kommer tilbake til etterpå, så mener jeg at etnisitet var sterkere enn tilhørigheten til en hvit rase i homogene norske bosettingsområder. Da var etnisitet og en regional tilhørighet til et opphavssted i Norge viktigere i deres identitetsbygging. Et lignende syn finnes hos Odd Lovold, som er nestor i norsk-amerikansk forskning. Han har sett på nordmennene i Chicago og deres etterkommere, og han mener at den hvite identiteten ikke bør overdrives som merkelapp. Han mente at den etniske tilhørigheten er mer tydelig, og at den norske i Chicago konstruerte en romantisk form for etnisk identitet, som ikke var norske verdier, men norsk-amerikansk identitet som konstruert. Konsensusmyten er den siste av mytene vi tar oppgjør med, og vi kan stille spørsmålet: da fantes en ideologisk og politisk forståelse mellom nordiske grupper og en angloamerikansk elite? Her har Aleksi Huta sett på finske kommunister og forhold mellom finske og svenske, altså finlandssvensker og finner. Og blant annet kommunistene da, de fikk som hvite lettere adgang til rettigheter i USA, blant annet borgerrettigheter, men også tilgang til medlemskap i fagforeninger enn ikke-hvite. Likevel så var det en gruppe, en mer militant gruppe innenfor finnene, som orienterte seg vekk fra den hvite identiteten og heller orienterte seg mot begrepet asiatisk. Rundt 1920 foregikk det en veldig nasjonalistisk stemning i Finland, splittet den finsk-amerikanske befolkningen i to, i forhold til om de ville framstå som mer hvite eller mer til sine såkalt asiatiske røtter, da, som blir framstilt som asiatiske i denne debatten i USA.
Han har også sett på 1938-feiringen, 300 år siden den nye Sverige, altså Delaware-kolonien, ble etablert, hvor også finske deltok sammen med svenske. Hvor da finne, de nasjonalistiske finne ønsker å framstå som mer som fremmer finske verdier, mens de, mer, de som lente mer mot sympati med svenskene, mente at det var mer en nordisk identitet som burde framheves. Erica Jackson har den siste artikeln. Hun skriver om nordiske kvinner, at nordiske kvinner ble sett på som et ideal, og særlig da liberale kvinner ble sett som et ideal i USA etter 2. verdenskrig. Men etter hvert som den kalde krigen utviklet seg, så ble kjernefamilien et viktig ankerfeste i det amerikanske samfunnet. Nordiske kvinner ble da stigmatisert som hvite, blonde, og hun har blant annet tatt utgangspunkt i magasinet Playboy, hvor da svenske kvinner, blonde kvinner, blir stigmatisert og marginalisert og framstilt som syndige. Og så dette idealet fra de første årene etter 2. verdenskrig forsvinner. Så det har tatt tid å bygge opp igjen dette, et bilde, altså dette bildet av den syndige nordiske kvinnen, mener hun. Og så et veldig viktig innspill i vår og framstilling da. Jeg fortsetter nå på, med mitt eget innlegg, og det er dette, i mitt innlegg i antologien, som går på altså samfunnsbygging og dannelsen av en norsk-amerikansk identitet. Kulturmøter har vært et neglisjert tema i norsk-amerikansk historiografi. Som jeg nevnte, så har det tidligere vært et fokus på gruppen i seg selv, som det framtredende. Men gjennom forskning over en rekke år så har jeg funnet ut at det er en sterk forankring i lokal identitet som trer fram i studiet av norsk-amerikanske bosettingsområder. Og jeg har sett da på rurale strøk, altså jordbruksstrøk, hvor norske bosatte seg i homogene, tette kolonier. Og hvor jord var en symbolverdi. Masse utvandringer fra Norge, som da tok til i 1860-årene og fremover, til årene rundt Første verdenskrig, var et ruralt, hovedsakelig et ruralt samfunn. Og det var naturlig at de fleste søkte seg til områder hvor de kunne skaffe seg jord for et utkomme for seg og sin familie. Jeg vil si at også nye perspektiver på kjønn og etnisitet vil gi et mer helhetlig bilde av migrasjons- og tilpassingsprosessen blant norske migranter enn det som tidligere har vært. Så det med stadig nye, at ny tematikk og nye perspektiver blir bratt fram, er veldig bra for å få en justering av den framstillingen som har vært rådende til nå. Jeg vil også nevne flere identitetsmarkører i dannelsen av en norsk-amerikansk identitet. Religion er en viktig bærebjelke her. Den evangelisk-lutherske statsreligion var et grunnlag for dannelsen av en etnisk norsk identitet. Men det var også et grunnlag for eksklusjon av andre grupper. Den norske statsreligion hadde et autoritært syn på minoriteter. Kvekere, jøder, mormonere ble sett på som grupper som stod utenfor den norske statsreligionen og utenfor samfunnet. Og dette bildet, da, dette synet på de ekskluderte gruppene, religiøse gruppene, påvirket norske migranters syn på andre etniske grupper i USA. Blant annet så var katolikker, katolske grupper, sett på som svært uheldige å omgås med. De ble sett på som da støttet av paven og den religiøse, altså den norske lutherske.
statsreligion gjennomsyret da mye av synet på norske presteskapet som vokste fram i USA. Norsk amerikansk kirkesamfunn var delt, det ble delt i mange grupperinger, for det var at mange nordmenn tok sin religion alvorlig, og, men i et land som USA, hvor da man hadde freedom of religion, altså trosfrihet, så ble det dannet en rekke samfunn som levde side om side med hverandre, men protestantiske samfunn da. Så kirken, disse kirkesamfunnene, fungerte som tradisjonsbevarere av det norske. Men de skapte også etniske grenser med andre grupper. Og da bruker Fredrik Barth sin teori om ethnic boundaries. At det er visse altså, fellestrekk som en gruppe identifiserer hos seg selv, som da fører til at de vil stå samlet i forhold til andre grupper med andre trekk. Blant annet språk, tro og skikker var da lim som førte til dannelsen av disse etniske grensene. Slektskap og bondet til jord var også en annen identitetsmarkør. Altså dette med bondet til jorda var veldig sterkt. Og dette går også hånd i hanske med Jeffersons visjon om at det nordamerikanske kontinentet skulle befolkes av små, altså uavhengige selveiere på farmer. I 1900, den federale folketellingen i 1900, så var 63% av første generasjon bosatt i rurale strøk. Samtidig var 74% av etterkommerne, altså fra andre generasjoner nedover, også bosatt i rurale strøk, et veldig høyt tall. Blant etterkommende blant danske immigranter er tallet 44%, og etterkommende de tyske 28%. I 1910 var det kun 42% av norske amerikanere som var bosatt i urbane strøk. Blant amerikanere, altså etniske amerikanere, var tallet 46%, men tar vi tallet for alle født utenfor USAs grenser, bodde så mange som 72% i urbane strøk. Så Norge var en veldig rural folkegruppe. De bosatte seg også veldig i homogene bosetningsområder og hadde et bosetningsmønster som avspeilet regionalt opphav i Norge. Utvandrere fra Sogn bosatte seg i, gjerne i samme områder og gjerne helt ned på bygdenivå. Det samme ser vi ved en immigranter fra Gudbrandsdalen, Setesdal, Stavanger, og de dannet da samfunn som var lenket sammen av som en kjede, det vi kaller kjedemigrasjon. Ved at en gruppering slår seg sammen i et område, så når jorda blir tatt opp, blir det da sendt ut en speider for å finne et område hvor nyankomne kunne få seg jord, og hvor også jorda var billigere, lenger vest og lenger nord. Så ble det etablert en ny koloni, som hadde fremdeles hadde lenker til den tidligere kolonien, og sånn fortsatte denne spredningen av en regional identitet vestover på det amerikanske kontinentet. Så på den måten skapes også a sense of place. Så mange norsk-amerikanske med røtter i jordbruksområder i USA, de har også en sterk lokal tilknytning i USA. I tillegg til at de har da et mer romantisk bilde av opphavet i Norge. I min artikkel så skriver jeg også om stereotypier om andre raser, om andre folkegrupper, som er formidlet i norske publikasjoner og i reisehåndbøker. Jeg har sett på Schilling Magasin, som ble gitt ut på i store deler av 1800-tallet i Norge, hvor da urbefolkning i USA, eskimoer og andre blir framstilt som eksotiske og grupper og gjerne som annerledes enn de nordiske. Og i reisehåndbøker, vi blir indianere, altså reisehåndbøker fra 1830- og 40-årene, betraktes som ville og usiviliserte. Så disse stereotypiene ble formidlet da
til norske emigranter som da hadde tilgang til denne litteraturen. Vi nevnte også at urbefolkningen har hatt en usynlig rolle i mange kilder. Og i den grad de nevnt, så har det vært blant annet i forbindelse med rykter om opprør. For eksempel i 1862 så var det da en gruppe av Dakota-indianere i Minnesota som gjorde opprør og skalperte og drepte norske og svenske innvandrere. Og det ble slått veldig stort opp i norsk press og skremte veldig mange fra å utvandre. Så det dannet også et bilde av indianere som ville. Selv om dette var en liten gruppering som da ikke delte, altså som da hadde skilt seg ut ifra hovedstammen. Orm Øverland bruker begrepet homemaking mythology, hvor da innvandrergrupper reiser krav til å framstå som amerikanere, som gode amerikanere, ved hjelp av tidligere heltefortellinger. Italienerne mente at de var gode amerikanere i kraft av at Christopher Columbus var den første europeer som oppdaget Amerika. Norske og svenske immigranter bruker da vikingtidssymbolikk, Leif Erikssons oppdagelse av Vinland, som et krav, altså som et bevis på at de var gode amerikanere og har vært med fra begynnelsen av. Svenske og finske brukte da den der nye New Sweden, Nya Sverige i Delaware fra 1638, med at de hadde vært i stede helt i starten av den europeiske koloniseringen og faste bosetningen av i nåværende USA. Jeg trekker også fram to personer, Jacob Hilton og Knut Hamsun. Jacob Hilton fra Romerike, som da gjennom brev til sin far rundt 1880 gradvis endrer sin identitet fra å være en norsk innvandrer til å bli en hvit amerikaner. Og dette skjer da, han bor da i New Mexico, mener jeg, altså i sørlige delen av USA, og lever da i et samfunn som er veldig multietnisk, men hvor han da bruker sin hvithet for å framstå som forskjellig fra de andre folkegruppene i området. Knut Hamsun, men jeg også, skriver jeg også om, som da også hadde et anstrengt syn på urbefolkningen. Han skrev en artikkel i Aftenposten i 1880-årene fra en indianeleir, hvor han da framstår og bruker da den, altså hvithet som den foretrukne, som en ønskelig kategori i forhold til urbefolkningen. Men hvithet er ikke der implisitt i Amerika-brevet, for eksempel. Det er en usynlig kategori, men det vi ønsker å få fram med boka er at denne kategorien ofte blir tatt som gitt. Det blir ikke nevnt, men den ga altså grunnlag for å få visse rettigheter i det amerikanske samfunnet blant disse nordiske innvandrergruppene. Tusen takk for meg. Tusen takk, Terje, for et flott foredrag om dette dessverre høyaktuelle temaet som går langt tilbake i historien. Og tusen takk til dere som så på. Gå gjerne inn på våre hjemmesider for flere arrangementer om Roald-senterets tematikk, og følg oss også gjerne i sosiale medier. Takk.